Eventually. Nå begynte det å regne, så jeg har ikke noe klær, jeg har ikke lue, jeg har ikke hansker, jeg har ikke jakke eller noe som helst. Så da bare begynner jeg å gå ned til bilen. Jeg har med bilnøkkelen, så jeg skal starte bilen og bli helt varm, altså. Dette går ikke, det er alt for... Det blåser også. Men opplevelse da, minner og content. Så ja. 6 hours later. Hun er en prinsesse! River opp, krasjer internett! Film, kino... Laster inn på kino i 20... Ja, hva hadde dere trodd? Kan ta opp på ned. Hos Kiwi får du alt til alle tradisjoner. Jeg har ikke glemt at du er veganer. Alt til jul, billig hos Kiwi. Rumpa. Vi gir oss aldri på pris. This key, push the button and blow it up. You need to hide your face. A few moments later. The next morning. Nå er klokka 7:30 om morgenen. Og vi har akkurat ferdig med å spise frokost. Vi stod klokka 7, og vi skal dra hjem, så da er oppholdet vårt over. Så, ja. Da blir det bare å kjøre 6 timer ned hjem, og så 3 timer til, for vi skal til, Tønsberg. Tønsberg, vi skal litt i sånn 4 dager, så det blir bra. Så står det levere mekanikk på Arstad. Det siste for begge deler en mandag. En mandag før en annen. Det står hente med mekanikk på Arstad, det står klokken. Bare skulle være i helga. Ja, en uke, så hele tiden er det bra. Ok. Eventually. Godt nyttår. 2019, next. One eternity late. Ok, nå er det torsdag. Jeg har hatt fotballtrening. Nei, onsdag er det. I morgen er det torsdag. Da starter skolen igjen. No! Men, det går bra, for det er jo snart helg, så det er jo fint. Nå tenkte jeg bare å lage meg litt sånn toast, fordi jeg er sulten. Så gjør vi det. Sorry for at jeg hoppet så langt i tid, men jeg har bare ikke kommet på å filme noe, så ja. Da bare smukker vi til sammen toasten nå. Så skal vi spise toasten og se på Chase-kamp. Chase-kampen filmer jeg ikke, men ja, det blir bra. Og 1, 2, 3. Dirigerer så blir det skikkelig bra filmtriks. Wait a minute! Nå sitter jeg i bilen her, og det er kaldt, jeg venter på mamma. Det er fredag klokka 2:30, ferdig med skolen. Nå er det egentlig chill, for det er helg. Jeg har bare hatt to dager med skole, så det har egentlig vært en mild start på hverdagen igjen. Så nå skal jeg hjem. Jeg tror jeg skal rydde rommet mitt og sånn, fordi det har jeg ikke gjort på en stund, så ja. Og så skal jeg spise middag. Jeg vet ikke hva det er til middag, men skal i hvert fall høre på musikk nå. Så ser vi hvordan resten av dagen blir. One eternity late. Da er jeg ferdig med å selge VG. Det er lørdag, og ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre i dag, annet enn å spille ishockey. Ja. Spille ishockey med Ørjan i hvert fall, det er det eneste jeg vet sitt til. Så det blir gøy. Kakao.
One eternity later. Okay, nå skal vi ta en sånn knivstikke-challenge, ikke sant? Det er farlig, så bare starter vi. Det kunne vært farlig. No shit. Enda en skoledag ferdig. Nå skal jeg bare ha litt sånn skygge foran øynene, fordi det er sol der, og det vil jeg ikke ha. Så ja, det jeg skulle si var at jeg kan ta den der. Sånn. Ja, nå er jeg ferdig med skolen, og ja, det var gøy. Og reklame for battery. Nå er jeg ferdig på skolen, i kveld skal jeg på hockey, men ikke noe mer enn det. Så, ja. A few moments later. Ja, folkens, jeg kom akkurat hjem, og hvis dere lurer, så ja. Vi har fremdeles juletre i inne. Det er vel 8. januar nå. Men jeg har fremdeles julepynt og det er koselig, ikke sant? Får sånne der vibes til stjernen, ikke sant? Det er koselig. Nå skal jeg lese litt underveis geografi. Det blir gøy. Hell no, to the no, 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 here to the no. 3 hours later. Det blir svett av det greiene her, ass. Veldig svett, men det er gøy. Løkkehockey er gøy. No shit. Snø. Lørdag. Jeg har solgt til VG. Nå skal jeg ta buss til Åkegård for å jobbe. Så ja. Da blir det en lørdagsjobb. Det er jo chill alltid å jobbe. Så, jobbing blir gøy. Etter det, vet jeg ikke, men det blir nok sikkert at Chelsea spiller i dag. Så da får jeg se på Chelsea. Nå skal jeg bare sykle for å ta bussen til Hamar. Da er jeg ferdig på jobbedugnad. Så, da kan jeg egentlig bare fredagskvelden begynne. Ja. Slapp av litt og sånn. Jeg kan forresten vise dere liksom. Jeg har ryddet rommet mitt for ikke så lenge, så jeg kan vise dere det. Det er ikke så bra lys her, men jeg ser i hvert fall lysene her på. Skiftet sengetøy og sånn. Ja, det passer ikke så bra med grønt laken, men vi hadde ikke navnet, så det er bra. Så satte jeg opp fotballsko her. Fotballskoen jeg hatt bare for sånn der uttrening, sant? Den og den og den og... Den der, den er gammel, men ja. Det er bra. Så før videoen slutter, så vil jeg bare ta meg en frisk. For da ble jeg frisk. Og så var det hyggelig at du så på denne videoen her da. Husk å bang! Smelte i like-knappen for flere kule videoer. Snakkes i neste video. Ha det bra.